Bild nicht ein Photoshoppet. Jungen flott. Å få bekreftet sitt verdensbilde gir velvære. Det kvikksølv i vaksine som fører til autisme. Velkommen til Confirmation Bia Spa. Som den eneste klinikken i verden gir vi velvære gjennom bekreftelse. Våre klassifiserte behandlere gjør grundig research for å tilfredsstille kundenes behov. Sauer tar ikke skade av sex med mennesker. Din Gud den ekte Gud. Og noen sauer elsker det. Etter hver behandling får kundene en mappe med argumenter som underbygger deres overbevisning, uansett hvor merkelige de er. Confirmation Bia Spa. Ekte velvære starter utenfra når du blir bekreftet innenfra.